Hei, hjertelig velkommen til Landeveis mekkeskole. I dag skal vi ta en titt på hjemmeverkstedet og det utstyret du trenger for å utføre enkle oppgaver på sykkelen din. Når det gjelder utstyr for avanserte oppgaver, sånn som rammebrudd, skjeve hjul, knukne felger, det skal vi ikke forholde oss til, for det er oppgaver du skal overlate til 100% profesjonell. Uansett, utstyret vi i dag skal gå over koster opp til en tusenlapp, og det er verktøy av ordentlig kvalitet som det er lett å jobbe med hjemme. Det er rett og slett utstyr som du får litt bedre arbeidsflyt med enn dette lille lommeverktøyet som du gjerne har med deg når du er på tur. Da skal vi ta en titt på bit for bit av det vi trenger av utstyr til hjemmeverkstedet. Først og fremst Umbraco-nøkler. Her har jeg et veldig, veldig fint sett da. Man trenger ikke gjøre det så forseggjort, men det er lurt å kjøpe et sett hvor du har litt større Umbraco-nøkler, sånn at du får ordentlig godt tak, og at du får skikkelig moment. Kjøp noen som er av litt ordentlig kvalitet, så slipper du at du ødelegger disse bitene her med en gang. Du trenger Umbraco-nøkler fra 2 til 10 mm. Da har du dekket absolutt alt av tenkelig utstyr på sykkelen din og på øvrig utstyr. Det kan være greit å ha en sånn sak som det her, en såkalt momentnøkkel. Har du mye karbondeler på sykkelen din, så er det viktig å ikke stramme skruene for hardt, for da kan du rett og slett knuse karbonet. Det kan du faktisk gjøre med aluminium og titan. Du har gjerne en del sånne type deler på sykkelen din også. Momentnøkkelen, den gjør rett og slett at når du strammer for hardt, så er det en liten funksjon inni her som gjør at du ikke trekker til hardere enn utstyret tåler. Vi tar også med oss en såkalt kjedepisk og en kassettavdrager. Dette her, det er utstyr som du bruker for å bytte tannhjulene på bakhjulet ditt. Og selvfølgelig for å sette på nye tannhjul, en såkalt kassett. Skiftenøkkel, det er alltid greit å ha. Det er et sånt universalverktøy. Hvis du for eksempel er flymekaniker, så er dette her ikke sett på som særlig lurt å bruke, men på en sykkel så kan den være veldig, veldig grei å ha. Sørg for å ha den i verktøykassa. En tang, alltid kjekt, alltid noe som skal holdes fast. Torx. Dette ligner jo veldig på en Umbraco-nøkkel, men dette er en mer moderne utgave. På sykler i dag så er det én Torx-størrelse som går igjen, og det er den som heter T25. På enkelte sykler bruker man både Umbraco og man bruker Torx. Ha derfor en sånn i kassa di. Denne saken her, en kjedekutter, den bruker vi når vi skal bytte kjede. Også et must å ha. Ingen vits å levere sykkelen på service bare for å bytte et kjede. Stjernetrekker. En stor flattrekker. En liten flattrekker. Og en enda mindre flattrekker. Stjernetrekkeren er grei å ha. Eller den må vi faktisk ha når vi skal justere gir. Disse flattrekkerne er greie å ha på enkelte steder hvor man kanskje ikke kommer til med så mye annet. Nok en tang. Dette er en såkalt wirekutter. Den bruker vi når vi skal kutte gir- og bremsevaire, og vi bruker den også når vi skal kutte disse strømpene som gir- og bremsevaierne går inn i. Dette er en veldig, veldig kraftig avbiter. Sannsynligvis vil den avbiteren som faren din har i verktøyskuffen sin være for dårlig til jobbene på sykkelen. Hammer, alltid greit å ha. Noe sitter litt fast, noe har rustet litt. Brukes ikke mye og skal ikke brukes på selve rammen, men kjekt å ha. Til slutt skal jeg vise frem tre typer smøring, skråstrekk olje. Vi har en tynn olje som vi bruker i fint vær til kjede. Vi har en tykkere olje som vi bruker når det er dårlig vær. Den har høyere viskositet, det vil rett og slett si at den blir ikke vasket bort så lett som den tynne oljen. Til slutt har vi også litt fett. Det bruker vi til å smøre opp forskjellige deler av sykkelen. Det er også veldig fint å bruke på skruer og gjenger for å hindre at sykkelen knirker. Det aller siste man alltid skal ha i verktøykassen sin, det er et par arbeidshansker. Dette koster typ 10 kroner på Biltema, eller så kan du kjøpe noen ordentlige mekkehansker av god kvalitet. Dette gjør at du ikke blir fullt så skitten. Du har fortsatt grep på diverse deler, selv om du får litt olje på fingrene. Og så er det veldig, veldig deilig å bare kunne ta av, for eksempel når man skal svare på en telefon eller lignende. Helt til slutt skal du få et
pro-tip av meg. Kjøp en ordentlig verktøykasse. Den trenger ikke å være så stor som dette her, men det er lurt å ha alt på ett sted, så slipper du at ting bare flyter overalt. Verktøyet ditt, det skal være det som reparerer sykkelen din i mange år fremover. Ikke vær redd for å investere. Nå skal jeg ut og mekke litt. Vi ses på veien.